kollektivet. Mm. Ok, nå skal jeg bevege meg videre, for det vi er liksom på kunnskapskultur. Og vi er opptatt av at en kunnskapskultur, den endres av de praksisene som gjøres. Det betyr at de handlingene og de praksisene som dere har på skolen, de endrer hele kulturen. Og det var jo, vi har hatt noen utrolig spennende eksempler på det her i dag, både fra kjennskole, fra elevene. Det er utrolig gøy å høre på, synes jeg, rett og slett. Men nå har jeg lyst til å bore i dette begrepet kunnskapsarbeid. For når vi ser konturene av en profesjon som jobber mer kunnskapsbasert, så er det noe med å spørre hva er det vi mener da. Og en av de som har vært en viktig teoretiker i det arbeid forskningen jeg viste til nå, hun heter Karin Knorr-Zetina, og er en østerriksk kunnskapssosiolog som har veldig spennende teorier rundt dette med kunnskapsarbeid. Hun sier at en kunnskapsarbeid, det handler om de praksiser hvor man etablerer en relasjon til en kompleks oppgave, og hvor denne relasjonen oppleves som kreativ og forstyrrende på samme tid. Så hva er kunnskap? Det er jo et spørsmål som hvertfall jeg har hørt flere summe om her i dag, også når vi tenker på elevene. Altså dette kompetansebegrepet, hvor blir kunnskapen av? Liksom? Hvordan skal vi forstå kunnskap? Og det er jo et veldig vesentlig spørsmål, også når det gjelder vår egen kunnskap. Denne definisjonen av kunnskapsarbeid forholder seg også til kunnskap som noe som er gjørende, noe som også, altså selvfølgelig er kunnskap alltid noe som er stabilt, noe som er substansielt, noe som noen har kommet frem til. Men kunnskap er alltid også foreløpig, fordi at den er alltid på vei videre. Og derfor så er kunnskap alltid har en aktivitet ved seg. Det er noe som skjer sammen med andre, det skjer mellom mennesker. Og det er det denne definisjonen fanger opp. Men dette her handler rett og slett om at det er noe man gjør sammen. Det er noe hvor man knytter en relasjon, altså det er nesten en sånn type følelsesmessig forhold til det. Og det er inspirerende, og det er forstyrrende på samme tid. Så hva er da eksempler på kunnskapsarbeid? For det første så er det noe helt annet enn vane. Kunnskapsarbeid oppstår ofte når vanen ikke lenger strekker til. Ikke sant? Men du må begynne å bruke analytisk tenkning for å løse oppgaven. Når du ikke bare gjør ting på automatikk. Når du kjører bil og ikke tenker på at du kjører bil, så driver du ikke med kunnskapsarbeid. For da er det på en måte, du merker ikke at du gjør det engang. Men når du står overfor en oppgave som du ikke helt vet hvordan du skal løse, og det finnes utrolig mange veier til svaret, da kan vi koble inn kunnskapsarbeid. Et eksempel, det er for eksempel sykepleiere som jobber med å utvikle en ny prosedyre. Det kan man kalle for kunnskapsarbeid. De har et komplekst problem. Det er noe de ikke har en løsning på. For eksempel, det kan være noe som sårstell av en viss type pasientgruppe. Ok, så vil de lage en felles standard for hvordan er det vi kan løse dette best. Så jobber de sammen. Det er kunnskapsarbeid. Et annet eksempel på kunnskapsarbeid er når arkitekter sitter sammen og skal tegne et hus. De ser for seg den ferdige løsningen, men de vet ikke helt veien dit. Og det finnes mange løsninger, og de må jobbe sammen, og de må lage utkast underveis. Og så ser de den der oppgaven foran seg i fremtiden. De holder på i noe, og de drar på all den erfaringen og kompetansen de har med seg fra fortiden. Eller det kan være ingeniører som jobber med datasikkerhet og 5G. Det er også kunnskapsarbeid. Det som er felles ofte er at man må ha noen verktøy, man må ha noen felles gjøremåter i faget som man kjenner til. Ikke sant? Og man må se for seg den mulige løsningen. Og man driver ofte med sånne foreløpige utkast. Man lager modeller av ting, man utveksler ideer, man lager skisser, tegninger. Og de felles gjøremåtene i faget, jeg vil at jeg skal feste dere litt ved det, for det er jo det vi ofte kaller for standardene, de felles standardene. Som man kanskje ikke har hatt så mye av i lærerprofesjonen.
Men det sies jo for eksempel at teknikken er danserens frihet. Ikke sant? For at en danser skal kunne være skikkelig dyktig, så må den ha utøvet teknikk. Og det er litt gjøremåtene. Eller at man sier for eksempel at, sånn som sykepleierne var veldig opptatt av i det første studiet vårt, at fordi vi har prosedyrer, så kan vi jobbe helt skjønnsbasert og fritt på det enkelte tilfellet. Ikke sant? Det er da vi har kunnskap som gjør at vi kan faktisk jobbe på enkelttilfellene, fordi vi har noen felles standarder. Og lærere har også det, altså. Men det har ikke vært så mange av dem før, men de kommer. Og dere jobber mye mer med det nå. En annen ting ved kunnskapsarbeid er at man på en måte aldri blir helt ferdig med oppgaven. Altså, den kan alltid videreutvikles. Sluttproduktet kan alltid åpnes opp igjen og bli enda bedre. Og så er det også sånn at kunnskapsarbeid betegnes også ofte av at man bruker mange former for kunnskap. Altså man bruker noe erfaringskunnskap, man bruker noe teknologisk kunnskap, man bruker noe for det man har hørt det fra forskning. Sånn at det er den der evnen til å sette sammen ulike kunnskapsformer. Og så handler det også om å leve med motsetninger og kompleksitet. Altså det gir motstand, for det finnes ikke noe enkelt svar. Jeg tenkte at jeg skulle komme med et praksiseksempel på, fra en skole hvor jeg var og jeg fulgte dem et år som en del av det siste forskningsprosjektet her. Det var en skole hvor de absolutt drev med kunnskapsarbeid. Og det kunne kanskje ha vært kjennskole, det kunne ha vært mange av de skolene dere jobber ved. Denne skolen her, de hadde gjort det som man kaller en ståstedsanalyse. Altså de var opptatt av hvordan skal vi bygge et profesjonsfellesskap ved vår skole. Og da, ut fra den ståstedsanalysen, så hadde lærerne et uttrykk for at vi trenger, nå har vi jobbet masse med vurdering, og vi har jobbet med det og det og det og det, det vi føler at vi har lyst til å jobbe med nå for å heve kvaliteten front stage, det er at vi har lyst på mer læreplanforståelse. Altså vi har lyst til å finne ut hvordan kan vi jobbe med læreplaner på en måte som gir oss et fellesskap, og som også kommer elevene til gode. Jeg tror de hadde en formening om at det kom til å skje noe med de norske læreplanene. Og så, basert på det, så ble de enige om litt i fellesskap, sikkert sammen med ledelsen, at de måtte finne en måte å jobbe med dette på. Og på denne skolen hadde de jobbet veldig mye sånn tverrfaglig og i team. Nå ville de jobbe mer fagspesifikt og se progresjonen i fagene. Ikke sant? Det er jo mange måter å organisere dette på. Så de fikk hver sjette uke til å jobbe i det de kalte for fagseksjoner, også med tanke på å finne gode tverrfaglige samarbeidsformer. Men de var opptatt av liksom progresjonen i faget. Og så var de opptatt av å se læreplanen på langs. Altså, hva er det vi må tenke når vi tenker læreplan? Jo, vi må tenke vurdering. Vi må tenke kompetansemål, vi må tenke faglig innhold, vi må tenke læringssyn, vi må tenke formål. Altså det er noe med at det er vanvittig krevende når alle disse tingene her skal gå sammen i det man gjør. Det er ganske avansert. Så fulgte jeg dem hvert eneste møte de hadde, og jeg fulgte særlig en av fagseksjonene, men alle lærerne ved denne skolen jobbet i minst to. Og dermed så kunne de også drive og sammenligne hvordan prosessen var i de forskjellige gruppene. Og de fikk veldig mye faglig frihet til å utvikle dette her. Det som på en måte var premissene var at de skulle levere et slags ferdig produkt, som ikke skulle være sånn hogd i stein, men som skulle være på en måte en idé til hvordan alt dette her hang sammen i hvert fag over 3 år. Og da måtte de tenke både på langs. Ok, hvordan henger fagenes formål sammen med metodikk, sammen med ressurser, også tverrfaglige elementer, innenfor hvert tema de jobbet med? Og hvordan sørget de for at elevene også fikk progresjon i de ulike fagene? Kjempekomplekst og kjempekrevende. De jobbet veldig grundig med vurdering, de jobbet veldig grundig med fag og innhold og metodikk, og ja, her har jeg laget noe veldig fancy sånne.
så var jeg opptatt av hva skjer da når de har disse møtene hver sjette uke. De får denne tiden. Og man vet at det er jo ikke nødvendigvis sånn at fordi at man får satt av tid, så skjer det masse kunnskapsarbeid automatisk. Så jeg var veldig nysgjerrig på hva er det som skjer i disse møtene her. Så vi videofilmet hvert eneste møte. All interaksjon ble skrevet ned og analysert. En av de tingene som skjedde var at de hadde knapt med tid, opplevde de selv. De skulle bruke tiden skikkelig. Sånn at de hadde jo veldig mye arbeid også mellom møtene. Og så hadde de et sånt felles rom, online shared space, hvor de delte alle utkast og kunne jobbe felles. Ikke sant? Så et eksempel på at teknologien gjør det utrolig mye lettere å bygge denne type fellesskap også. Dette eksempelet her er fra et lite øyeblikk i ett av alle disse møtene. Og det er veldig typisk for måten de jobbet på. For her fant de ut at de skulle modellere for hverandre ideer. Sånn at akkurat her så hadde han ene 10. klasselæreren, han var opptatt av et spesielt kompetansemål og mente at det kunne slås sammen med et annet kompetansemål som knyttet seg til noe om personlig finans. Og så sier han til de andre at jeg har nå laget et opplegg, jeg vil ha tilbakemelding fra dere, jeg vil at dere liksom skal kritisere det og komme med innspill og bygge videre på det. Og så hører jeg på hva han sier. Jo, han har for eksempel deltatt på et frokostmøte med Røde Kors. Han har vært og hørt på en forsker som snakker om sammenhengen mellom psykisk helse og store forbrukslån blant unge. Så han er opptatt av hvordan han kan undervise, hvem kan han samarbeide med, jo matematikk kanskje. Så han er opptatt av hvordan de kan knytte dette til samfunnsfag, hvordan kan relasjon mellom internasjonal og personlig økonomi undervises i. Ja, og så er det dette her med at han mener at matte har tatt alt for stort ansvar for det med personlig økonomi. Han mener det er et samfunnsfagsanliggende. Poenget med å vise dette her er at dette vil jeg kalle kunnskapsarbeid. Ikke sant? Jeg var dødsimponert over måten de jobbet. Det var ikke ett ord som gikk til sånn ikke-faglig snakk. Og disse lærerne, sånn som dere, de hadde kjempeknapt med tid. Altså, de kom liksom stormende inn, satte 6 pulter sammen og begynte å jobbe. Og da vet jeg at han ene kom rett fra en elevsamtale, en annen fra en sint far, en tredje, ikke sant? Det er noe med den der tidsknappheten. Og da å lage rom og så på en måte beskytte seg og få den beskyttelsen av ledelsen til å jobbe på denne måten, det var jo helt avgjørende. Ja. Og det som også skjedde her var at de jobbet på en måte, hvis man liksom skal heve det litt opp, hva skjer, bortsett fra liksom dette eksempelet. Det var mange eksempler på måter de jobbet på. Men de jobbet mellom det som jeg vil kalle for det utforskende og det stabiliserende. De ble enige om noe, og så åpnet de opp. Og så lukket de det igjen. Sånn at den vekselsvirkningen der, den genererer veldig mye kunnskapsarbeid. Men så er det jo sånn at ja, her er det, skal dere få en slags liten modell, og den er jo litt lik den dere har sett om dybdelæring. Ikke sant? Det er en kompleks oppgave. Den er uferdig, den blir aldri helt ferdig. Og man må oppleve en mening, man må oppleve at man har en relasjon til oppgave, og man opplever driv og motstand. Så er det sånn at det er det motsatte av rutine, det er det motsatte av automatikk. Løsningen er ukjent, og den krever analytisk innsats. Men det som kanskje er mest spennende er at det er knyttet innovasjon og risiko og ansvar til det. Altså, man tar et mye større ansvar for sin egen kunnskap. Og det er ikke implementering. Det er ikke læreren som bare får noe ferdig, som skal gjøres klart. Det synes jeg er kjempeviktig. Og hvis vi liksom trekker en tanke tilbake til hva er en profesjon, så er det sånn at det å ha regi på sin egen kunnskap, og ta ansvar for sin egen kunnskap, det har alltid vært en veldig viktig legitimerende faktor for å få være en profesjon.
Så jo mer man selv tar ansvar for å jobbe kunnskapsbasert, jo mindre vil andre kunne komme og si hva som er riktig kunnskap. Sånn at det å jobbe ordentlig kunnskapsbasert gjør også at politikere og andre litt for styringsvillige ikke får det grunnlaget for å gå inn og styre. Nå skal jeg få diskutere en gang til.